La oss sjekke fargestoffer i matvarer. Her er det rødkål. Ja, utrolig sterkt fargestoff som også reagerer, altså fargen endrer seg med pH-verdien. Ja. Nå har vi lagt tre varianter. Vi har, jeg har strimlet kålen, kokt opp av ekstraktet, så jeg blir denne fiolette løsningen. Den har jeg også frosset i isklumper, isterninger. Og i tillegg så er den dryppet ut og lufttørket på filtrerpapir. Nå har vi lagt lut på gamle måten. Altså i gamle dager så kokte de, la de aske fra bjørk i vann og fikk base. Ja. La oss se, brygge litt her. Og jeg har da funnet fram noe eddik, som vi også kjenner fra kjøkkenet. Hvis jeg drypper litt, så får jeg en... Ja, det var jo fin fargeforandring. Fin fargeforandring, ja. Sjekk på syren. Hvordan er det med syren da? Ja. Yes. Ja, se her. Surt, basisk. Yes, veldig fin reaksjon. Hva skjer da om vi tømmer noe av den saften i det glassen her da? Ja, la oss prøve. Kom an. Yes. Ja, den ble jo grønn. Ja, akkurat som på... Ja. Akkurat lik reaksjon som det var på filterpapiret. Prøv du på syren. Ja. Yes. Den ble rosa. Enormt fint, ser du her. Men de isbitene dine da, der vil du også prøve noe. Ja da, la oss prøve hvordan de reagerer på. Hvis jeg tar litt lut i denne. Poenget er å smelte dette her da. Ja da. Det gikk veldig fort. Veldig fort, men det er jo klart nå har vi så sterk base. Ja. Og se her. Et voilà. Ja.